da er det 16. august 2010 på vei opp I Fallhøren. Der nedover Håndalen har kommet opp. Gått etter elva der nå. Og her vi kommet inn I Fallhøren. Det et nydelig skue. Der har du da Fallhøren. Ja, det første kastet I Fallhøren noensinne. For meg I hvert fall. Nappa det også. Stor fisk. Men ja, rolig. Bare rolig. Ikke lett den dypen ned igjen. Ja.
fire, nummer 4 i dag. Nei, kjør nå. Sånn. Fikk godt. Katja! Åh, det ble så dårlig hauga, sånn. Hvor tror du det? På rosa. Ja. Men det var et jævla godt snøre du har kjøpt åt ferdig. Jeg skal ikke si noe. Husk på det, første kastet. Første kastet, 10 sekunder tok det. Se på det. Lusått fisk. Faen, det kommer noen. Det var sorten sin der. Dette er så takt. Yes! Plass med 85 og 100, men det er like mye fremme her også. Skubba sånn i sanda.